Kjære spormedlemmer, kjære sykepleiere og alle andre. Hjertelig velkommen til dette webinaret. Vi har valgt å kalle det Sykepleie i psykisk helse og rusarbeid, solidaritet, nærhet og klinisk kompetanse. Grunnet covid-19-situasjonen har Spor måttet avlyse alle sine faglige arrangementer. Og for å kunne gi medlemmer i Spor og andre som har interesse innenfor psykisk helse og rusfeltet faglig stimulans, arrangerer vi derved dette webinaret. Webinaret er kommet i stand etter initiativ fra oss i Spor-styret, og et klart ønske fra vår side om et faglig påfyll og tilskudd i en ellers travel hverdag. Hvor vi som samfunn i de siste månedene har måttet avlyse faglige arrangementer på grunn av pandemien. Spor har også måttet avlyse flere arrangement, så vi håper webinaret vil kunne tilfredsstille noe av den faglige tørsten dere som medlemmer har etter faglig påfyll. Siden mars har Norge vært stengt ned som samfunn. Dette har hatt innvirkning på de tjenestene vi representerer, og ikke minst innvirkning på de vi er satt til å hjelpe. Lavterskeltilbud har vært stengt, ambulante tilbud har hatt tydelige restriksjoner i sitt arbeid, elektive tilbud har blitt prioritert ned, og poliklinisk virksomhet likeså. I tillegg har sykepleiere blitt omdisponert og måtte bruke sykepleierkompetansen på en annen måte i bekjempelsen av pandemien. Dette har vært krevende for mange, og mange har måttet lide. Blant annet kunne vi lese om Solveig på Napa, som skriver at hun er utsultet på fysisk kontakt, bekymret for nedstengte tilbud og isolasjon, og opplever store svingninger mellom et godt tilpasset helsevesen og frustrerende dager hvor DPS-et ikke kan prioritere henne. Flere med henne har uttrykt sin bekymring, og flere sykepleiere har også meldt sine bekymringer til vår faggruppe. Noen spørsmål jeg har stilt meg underveis er: hvorfor nedprioriterer vi svake grupper i slike kriser? Er ikke tjenestene vi representerer livsnødvendig, og kan de enkelt sette på vent når det er behov for å prioritere? Dette er dessverre ikke ukjent for oss som jobber innen tjenestene. Og derfor er det ekstremt viktig at vi fortsetter vårt engasjement med å påvirke til å gi så gode helsetjenester som mulig til mennesker med psykisk helse og ruslidelser. Stå opp for og kontinuerlig forbedre tjenestene, nettopp fundert i sykepleierens solidaritetsprinsipp. Mennesker vi er satt til å hjelpe, fortjener den beste hjelpen. Lite visste WHO da de bestemte seg for å utpeke 2020 til det internasjonale året for sykepleiere og jordmødre, og til ære for 200-årsfødselsdagen til Florence Nightingale, at verden ville bli overveldet av en viral epidemi av en skala vi ikke har sett på over 100 år. God helse er ikke bare å føle seg vel, men også å gjøre god bruk av alle de ressurser som en måtte ha, uttrykte Florence i sin tid. Hun er grunnleggerne av moderne sykepleie. Poenget med Nightingale er at allerede i hennes tid, altså på 1800-tallet, så skriver hun at sykepleie er for innsnevret til å kun handle om grøtomslag og medisiner. Grøtomslag brukes nok i mindre grad i dag. Sykepleie burde heller bety riktig utnyttelse av frisk luft, lys, varme, renslighet, ro og riktig sammensetning av kosthold. Alt uten at pasientens livskrefter blir mer belastet enn nødvendig, altså menneskers grunnleggende behov. Nightingale beskriver sykepleier som en gjenoppbyggende prosess. Hun påpeker at en pasients plager ikke alltid skyldes selve sykdommen, men at det kan komme på grunn av mangel på grunnleggende behov. Sykepleierens rolle har blitt kastet i søkelyset på en måte som WHO bare kunne ha drømt om, eller kanskje hatt mareritt om, som en kollega av meg nettopp uttrykte. Pandemisituasjonen får også store konsekvenser for de menneskene vi er satt til å hjelpe, som jeg påpekte tidligere. Nedstengte tjenester, store mangler på sosial kontakt, i tillegg til tilgang på faglig gode tjenester. Mange steder har det også blitt utviklet gode og kreative digitale løsninger, men troen på en full erstatning av menneskelige møter er overdreven, og ettervirkningen er svært usikker. Spørsmålet er om tjenesten er rustet til å håndtere dette, og det vil tiden vise. Igjen vil jeg ønske dere hjertelig velkommen til dette webinaret. På vegne av landsstyret i Spor er jeg stolt at vi som faggruppe får realisert denne faglige
møteplassen nå, og jeg ønsker dere riktig godt faglig påfyll.